down here to love the scorer, Kajir Erling Jakobsen. Han skjuter på ham! Han skjuter på ham! Dette altså, som du nevner, Sonny Olsen, som nu kan avgjøre steipafnene fra Kago I måte så innom bandomsfrelaget. Sonny Olsen, Kajir han! Natter Brostein, høtta på høtta. Og så, oi, den chanser. Og en fantastisk bjergjeng av bar I en ene, tror jeg. Ja. Helt og ferdelig drama her, ikke? Godt å alle opp til å kvar og inn. Det tror jeg ikke det, da. Oi, ja. Og så gjør det frysbark her. Ja, Malmar. Ja, Och så var det